Ja, hvem er du? Du heter Geir Torgersen. Og du forsker på? Jeg jobber med oversvømmelse i byer og hvordan man kan prioritere for å hindre det. Og hvorfor er din forskning viktig? Nei, man har jo i Norge i år opplevd en del store regnskyll som har skapt oversvømmelser. Internasjonalt har det jo vært enda verre. Man tror og frykter at det kan bli oftere i fremtiden. Og derfor jobber jeg blant annet med hvordan man kan prioritere de rette tiltakene på forhånd, sånn at man unngår oversvømmelser fremover. Hvordan ser du, eller hva tenker du med din forskning, det her som har overrasket deg mest? Det som kanskje overrasker meg litt, det at man i dag kanskje gjør ting litt vanskeligere og litt dyrere enn man behøver. Nei, man velger i dag kanskje noen metoder som man kjenner godt og som tradisjonelle. For eksempel med å forhold til oversvømmelser, at man graver opp og legger nyere og større rør i bakken. Men kanskje man i større grad skulle utnytte overflatearealer til å samle opp regnet og til å transportere det bort. Jeg jobber blant annet, når det snakker om å prioritere, så jobber jeg blant annet med hvordan man kan sette verdier på ulike, skal vi si, ulemper ved oversvømmelse. Og det er klart at det som kan forskes mer på, det er å finne ut hva som koster for samfunnet i forbindelse med en oversvømmelse, og kunne gjøre det til enklere modeller som kan brukes for mindre områder. Så det tror jeg nok et område som forskes mer på. Takk for at du kom. Veldig.